Hei gode velger, jeg er Ekman Atanon, og jeg oppstillet for nytt kjølstør. Jeg får arbeid for talenten som det her i Førjø. Jeg får arbeid for tonelage, for sjønlage, for list og for film. Jeg halte at vi skulle bevare akkurat talentfulle talenter her i Førjø, og vi må ikke missa dem i Uthøym. Det er viktig at vi øysene gjør øyn, og i minst alle øyn, før skal spille film om her. Om jeg kommer inn av ting, så ferdig er at støyla for førja føytelse konsert ved Jens Marna Hansen, og til bæra hvis jeg kommer inn av ting. Så jeg har bruk for tunnere stemme, minst til teateren 1. september. Hva sier du, Ekman? Skal du få ha en konsert hvis det var? Ja? Ja, altså, nu har vi lov da. Men altså, det er bare hvis jeg kommer inn av ting. Nei, men så må vi bare kryssa fingre for det. Ja, då håper vi i hvert fall også nok tent. Ja, men det vi satser på det. Ja, så vi alle får det unge vel, ja. Super.